tar alles jobb, du. Ja, ja. Det er godt å ha noe som kan... Ja, ja. 17. mai bare. Ser bra ut. Jeg tror vi har med en bra dose selvtillit etter det ene poenget i Tromsø. Det blir en tøff kamp selvfølgelig. Brann har vært veldig god i år. Men her hjemme så mener jeg vi burde ha en fair sjanse til å gå til semien. Det blir en jevn match. Det er små marginer som kommer til å avgjøre. Jeg håper at vi kan se litt som vi gjør mot Viking. Bare at vi er enda skarpere selvfølgelig i begge boksene. Men spillmessig på nivå med Viking og litt skarpere, så tror jeg vi har en fair sjanse å gå inn. Hvilke svar fikk du i Tromsø på den jobben som dere har gjort de siste ukene? Vi reiser opp også med oss en del nye fjes. Jeg synes vi har gode svar på at vi har bra moral i laget. Vi står opp for hverandre, løper for hverandre, og det var viktig svar å få. For det er grunnmuren i suksessen til en av fotballkamp. Det er moralen du har i laget. Hva er det du tenker på? En god mann. Hva er det du tenker på? En god mann? Ja, så bare pass på. Ja. Jeg tror det er hyggelig om dagen, men man er en god mann. Kan du begrunne det? Jeg vet ikke om det blir positivt å stå på trening. Godt forbilde. Gjør mitt beste hver dag. Profesjonell. Det er mye bra. Dårlig humor. Som er positivt. Komplett, eller? Jeg bjør deg komplett. Komplett pakke. Takk for i dag. Så for å skjerpe fokuset litt før den kjedeligste delen av møtet, så må vi opp og stå litt. Begynner vi med hode, skulder, kne og tå. Hode, skulder, kne og tå. Kne og tå. Dødballer, brann.